veldig gøy å endelig få danse foran folk igjen. Fordi det gjør vi ikke så ofte på grunn av korona. Det er jo kjempeflott å få lov til å arrangere noe som gjør at vi kan møtes igjen. Det er en glede å kunne se at ungene kan leke seg igjen, da. Være sammen. Og ikke minst gå rundt juletreet. Da. Og vi måtte faktisk øve på det. Ja, det tror jeg sikkert at de har, sa kjerringa og gikk opp på loftet. Det været som vi har her nå, de kulissene som snøfallet i siste dagen har skapt, har gjort det helt eventyrlig da. Når man ser på alle som er oppe her og hvor glad og blid og du hører stemningen, så hører du jo hvor mye det betyr for folk.